Skal hun... Ja, kjære publikum. Ja, nå fikk dere umiddelbart en forsmak på hvordan teater arter seg. I gamle dager så hadde man klakører, og her sitter skuespillerne som skal medvirke, og de oppførte seg som klakører og satte applausen i gang. Det sånn vi har det på det levende teater. Men vi også, mitt navn Tom Remlov, jeg teatersjef på Riksteatret, og vi selvfølgelig ufattelig både glad og kry over at så mange har møtt fram, og en del av dere har opplevd ubehag i døren, fordi at det visste at det var ikke så klare signaler om hvordan man skulle oppføre seg for å slippe inn her, tydeligvis. Og litt for mange har blitt stående utenfor. Det kan vi jo da bare beklage, og det eneste vi kan bøte på det med er at vi altså streamer, eller strømmer, da denne begivenheten, så den lar seg se på eget digitalt utstyr, hvor som helst, hvor man måtte være. Så velkommen til dere også, som da digitalt med oss. Dere får ikke nyte godt av den muligheten som forsamlingen her har, nemlig at det også mulig å signalisere særlig interesse for et eller annet vi kommer til å dvele ved, og bidra med et spørsmål eller et innspill. Det tillatelig og ønskelig, og ligger på en måte i begivenhetens natur. Så da det sagt. Årsaken til at vi har tillatt oss å invitere til samvær på denne måten, også at vi på Riksteatret vi skal gjøre den forestillingen der, som heter Prisen. Og det, ja, her hører dere, dette da contentum, det som nå skjer. Der kommer også en av bidragsyterne. Han spesialinnfløyet fra Tromsø, fra Trondheim, og har trosset været, men vant fram akkurat i tide. Velkommen, Henrik. Ja. Sett deg der, du. Ja. Henrik, jeg var bare i ferd med å fortelle hvorfor vi her. Ja, flott, det vet jeg også. Du blitt orientert, sånn at jeg trenger ikke gjenta det. Men altså, vi skal spille Prisen av Arthur Miller, som blir, skal vi si, referansen for den samtalen som skal føres her. Og da mener jeg samtale i vid forstand. Den har vi da premiere på om en knapp uke, i Nydalen. Og så legger vi ut på turné til nærmere 50 steder rundt omkring i landet, slik som Riksteatret gjør. Derfor har det også ekstra mening, selvfølgelig, å få strømmet dette til andre steder i landet, hvor et publikum kan forberede seg på at vi kommer. Vi her med skuespillere, som skal gi til beste noen partier fra stykket. Og så har vi Henrik Syse med oss, som meningssterk på mange punkter, men som jeg tror kanskje spesielle, det jo derfor vi har invitert ham, spesielle forutsetninger og kanskje også lyst og behov til å reflektere litt rundt dette temaet som kveldens, og som har gjort at dere har møtt opp. Også det Kjetilberg Hansen, som stykkets regissør. Han her også. Og først så skal dere to by på en kortscene, Kim og Helge. Kan dere komme opp hit? Vi altså, som jeg sa, en uke unna premiere. Det betyr at egentlig så har disse i dag hatt gjennomgang i full dekorasjon og med kostyme og maske og det hele. Nå det her som seg selv, men skal altså... Så egentlig det dere blir utsatt for et stykke radioteater, for å si det slik. Ja. Så da og det jo tillitvekkende at dere har sluppet boka, som vi sier i teatret. Det betyr at de faktisk kan teksten sin. Så da, mine herrer... I verste fall så ligger teksten der. Ja. Nettopp. Det var bare stikkord for at dere skulle få sagt det, og ha tillatelse til å forsyne dere av boka hvis dere må. Vi sier intet om introduksjonen av scenen. Legger ut på. In media res. Ja, jeg ser at du synes at det var rart, men prøv det. Vær så god. Det ikke det at jeg ikke vil ha det. Jeg vil ha det. Hele mitt liv så har jeg vært vant til å slåss. Men når jeg sitter her og snakker med deg, så det en drøm. Forstår du? Det en drøm. Men det kan ikke du forstå, for du... Jo, jeg vet hva du snakker om, men det ingen drøm. Det at du må ta avgjørelser, du ikke aner konsekvensene. Jo, jeg for eksempel, jeg... studerte realfag, jeg elsket det, men måtte slutte for å forsørge far. Planen var å gå inn i politiet for en periode og så ta opp igjen studien etterpå. Men så fikk vi en guttunge, og før vi får snudd, har du tjent opp 15 års pensjonspoeng.
Og at du egentlig ville gjøre er 1 million mil borte. Ikke at jeg angrer, vi har fått en fantastisk sønn, men det som du sier, det umulig å vite hva som viktig. Ester og jeg, vi har alltid vært enige om å holde oss utenfor karrierejaget. Og leve vårt eget liv, det var viktig. Men jo mer du spar dritten ut av vinduet, jo mer velter den inn over dørsprekken, og alt ender opp med at hun bare vil ha, hun vil ha. Jeg kan ikke bare bebreide den heller, for hun... Det jo ingen som har noe respekt lenger for noe annet enn penger. Har du noe imot penger? Nei, men jeg vil bare ikke kaste bort livet mitt på dem. Det akkurat som jeg kastet det bort på noe helt annet, og jeg ikke engang sikker på hva jeg egentlig ville. Det vel som den gamle historien. Gjør hva du vil, bare sørg for at du vinner. Sånn som broren min. Den gang da far og jeg bodde her oppe på dette loftet, og han bidro med $5 i måneden. I måneden! En vellykket kirurg! Men når han en sjelden gang stakk innom, ville tro det var altså uttrykket i ansiktet til gammelen. Det var som Gud Fader var på besøk. Ja, respekten, skjønner du? Respekten! Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ja, men det jo klart. Han hadde jo makten. Ja, men der sa du det. Har du den, så har du alt. Det jo til og med verdt å elske. Ja. Så, hva blir det til? Få høre prisen. Nei, vi skal lagere mer. Er det ikke fascinerende? Her også, fikk dere ingen forutsetninger? Hvor mange er det som har lest dette stykket, eller sett det, eller på annet vis liksom satt seg inn? Ja, Henrik Syse, gudslov at du har det. Men ingen andre, ikke sant? Dere fikk vite fryktelig mye, bare ved at vi dro teksten helt blindt, for å si det på den måten. Men vi fikk ikke vite hvem Helge er, hvilken skikkelse du spiller. Kan du si to ord til forklaring, Helge? Hvem er du? Ja, det vet jeg ikke. Jeg skal si fullfart. For han er altså helt sånn konkret, så er han jo. Han er en gammel jøde da, så er fryktelig gammel. Han har levd et liv igjen. Han har kommet fra Russland og vært rundt omkring og rømt og kommet av gård og levd. Og vært artist og vært med på utrolig mye rart og kommet ned på beina antagelig noenlunde hver gang og fortsatt. Så nå han altså brukthandler og har egentlig tenkt å gi seg for det ble for tøft. Og så får han plutselig en telefon og så slår han til for han mener, faen han har lyst og ja, dette var litt spennende likevel, og så kommer han her og så er det masse møbler. Så han får litt hetta. Prøver han å få en mindre deal og bare få de fineste tingene og så blir det en slags relasjon og så blir han en del av det oppgjøret som skjer her med at broren kommer og, for å si det sånn. En brukthandler altså. En brukthandler. Så det han spør deg om er om du kan være så snill og si prisen på hele loftet. Det er ikke det store problemet hans. Ja. Og det er jo prisen i det hele tatt som er problemet å si i dette stykket. Da. Ikke sant? Og så vidt jeg husker i hvert fall, et av de momentene som vi hadde på kommentarer, eller som Kjetil hadde på kommentarøkten etter gjennomgangen i dag, var et spørsmål om hvor lang den pausen skulle være, som oppstod helt til slutt her. Nå ble den litt kortere, fordi at Kim syntes at nå var det på tide at jeg grep inn, men utover det. Ja, mine herrer. Ja. Ja. Men dermed, Kjetil, kan du... melde deg hit opp, og kan du ta med deg Henrik nå som han har ankommet? Ja, ok. Det går bra. Kjempefint. Ja. Så vær så god, sitt min herre. Først skal jeg da si til innledning, og nå tillater jeg meg også å sette meg. Det er altså når vi som holder på er så heldige og får lov å holde på med teater og forvalte ressurser til den bruk, og lage teaterforestillinger og by på det for et publikum, så er det to føringer som vi lever etter. Det ene er hva vi tror kan være av interesse for et publikum, med andre ord som vi kan være så fri og bry andre mennesker med. Men det forutsetter egentlig at vi også har et rungende godt svar på det første.
som er, hva er det ved dette som interesserer oss? Hva er det ved dette som er av betydning for oss? For det må jo selvfølgelig være av betydning for oss, for at vi skal kreve at det skal bli av betydning for andre. Og det er det vi egentlig skal utforske litt gjennom denne lille timen som nå er igjen. Og da er det naturlig å spørre deg først, Kjetil, fordi altså, hvor deres repertoarer og den slags oppstår for øvrig, det er nesten mystisk. Men det er noe slik at Kjetil og jeg hadde samsnakket om at han skulle gjøre en oppsetning hos oss, og så snakker vi om forskjellige ideer, og så er det Kjetil da, som kommer med dette, for han er betydelig eldre enn meg, så han har sett så han har sett den gangen dette stykket første gang ble oppført i Norge, og det gjorde veldig inntrykk, så han har båret det med seg. Såpass har jeg lov å si, Kjetil, men kan du gi et lite svar på hvorfor prisen? Lite. Når man fatter interesse for et stoff, så er det jo ofte av flere årsaker en sammenheng av tiltrekning til stoffet. Prisen er jo da ikke et av Arthur Millers, det kalles gjerne det siste av hans store stykker. Og det ble skrevet i 1968. En tid i Amerika hvor Miller selv sier at vi ikke lenger visste hva slags Amerika vi levde i. Ikke hva som var sant i det vi hadde lært. Tvert imot, de unge på skolen lærte vel hver dag at det de hadde hørt av sine foreldre var ikke sant. Det var en periode under hvor de hadde gjennomgått to presidentdrap, raseopptøyer, Vietnamkrig, og ville stilte seg selv hvilke verdier er det vi har i dette samfunnet, og hvilke verdier har jeg? Hvem er jeg? Og det fenget meg, og det er litt rart at vi nå står her og snakker da, mens Trump i går kveld hadde State of the Union, sier jo noe om Amerikas situasjon akkurat nå, til oss som europæere. Så den ene siden lå det den rent samfunnskritiske siden i det. Det andre, i vilkårlig rekkefølge, var selvfølgelig at dette med prisen for ditt liv, at spørsmålet, får du det livet du har valgt? Ja, på en eller annen måte så gjør du det. Valg du tar i dag endrer deg den du er i morgen. Og dette etiske aspektet ved Miller har fascinert meg, simpelthen fordi at den delen av teater har alltid stimulert meg, gjort meg opptatt av. Og det tredje er et annet lag i denne teksten, som også er noe vi må ta hensyn til, eller man automatisk tar hensyn til når man velger seg et materiale. Det er en form for undertrekst, en form for sang, en for ensomhet som springer ut av materialet og som svarer noe i det. Og i prisen, som jo altså er egentlig et enkelt skuespill, Miller sammenligner det med en strykekvartett, om to brødre som møtes på et loft på Manhattan i et hus som skal rives. Her møtes de etter 16 års adskillelse for å selge disse møblene som da foreldrene eide, og som var deres barndomsmøbler. Og mellom disse to oppstår det da en konflikt, både med denne møbelhandleren, hva slags pris har vi? Dette er jo deres bagasje. Hva får jeg? Hva får igjen for det livet? Hvilket liv har jeg skapt meg? Hvilken pris har jeg vært nødt til å betale for å bli den jeg er? Og der nærmer jeg meg et annet aspekt ved dette hos Miller, som ikke er sosialrealismen. Risten Miller. Miller skrev jo rent i Ibsens rekkefølge, men akkurat som hos Ibsen, at det er det enkelte personer og Ibsen som lever i et slags skyggeland, blanding av å være realistiske personer og mennesker som lever
i utkanten av virkeligheten. Jeg tenker på Rottejomfruen i Lille Eyolf, eller den fremmede fruen fra havet. Og denne strukturen med disse fire menneskene møtes altså på et loft, og egentlig er dette loftet akkurat som mørkeloftet i villaen, ikke noe vanlig loft. Det er egentlig en arena, en kamp, mennesker mellom, brødre mellom, som har foregått siden de gamle grekeres tid, og ikke minst i hele det gamle testamentet. Det er kampen mellom Kain og Abel. Det er kampen mellom Isak og Josef. Og det er også reminiscenser av den fortapte sønnen som kommer tilbake. Og denne brødrestriden, denne striden av de grunnstrømningene i oss, tiltaler meg, fordi det er en brytning mellom det og den sosiale realismen som han tilsynelatende har. Så den er en faglig sett stimulerende. Veldig utfordrende, og jeg har ikke sett noen veldig god oppsetning av dette før, helt altså. Vi har jo en uke igjen. Vi har en uke igjen. Men det er klart at det er også en ting som lokker en som arbeidende kunstner, for å si det sånn, at her finner jeg en tråd også inn til noe i oss, i vårt samfunn. For det første så, det jeg snakket om, at Norge ligner jo mer og mer Amerika. Vi blir mer og mer bekymret over at vi ligner Amerika, og vi vet ikke helt hvordan vi skal behandle det. Det andre er jo at ettersom vi blir eldre, så ser vi hvordan våre liv er blitt formet av våre valg, og er nødt til å ta oppgjør med de valgene. I hvert fall når det har kommet i min alder, så er du nødt til å ta det. Og så har du altså den rent filosofiske samtalen vi kan føre rundt dette. Så for oss har dette vært et møte mellom fire mennesker. Fra i dag, som møter Amerika i 1968, og vi husker selv 1968 fra vårt eget land, og hva som skjedde i Europa i 1968. Og det siste aspektet er at den som har skapt startet dette var egentlig det store krakket i 1929, som formet Amerika, skapte det Amerika. Hvilket vil si at vi står overfor, som teaterfolk, overfor et tredelt tidsaspekt, vår tid, 1968, og 29, som vi på en måte må forholde oss til med en slags bevegelig sannhet. Så det blir litt for langt svar på det du spurte om. Så er det altså den kombinasjonen av faglig nysgjerrighet, intellektuell stimulering, følelse at dette berører noe med, at vi må omforme det slik at stykket vinner. Den er litt for mange ord. Det må gis luft, det må gis varme og kjærlighet på en annen måte enn stoffet får. Og dette er litt populært. Det gikk på Broadway for et halvt år siden. Ikke med så veldig stor suksess. Vi må gå en helt ålreit forestilling, men vi må gå en helt annen vei fordi vi er helt andre. Så, og det er det som gjør det som interessant å prøve å gjenskape det i dette nuet. Altså det jeg tror eller håper dere hører her, altså er en kunstner, og med sitt følge av kunstnere, som blir opptatt av en historie og av et sett med et persongalleri, skikkelser, mennesker og et univers. Det er liksom drivkraften, og ut av det så kommer det altså noen spørsmål. Mens filosofen her ville kanskje begynne i den andre enden med å ta rede på hvilke spørsmål er det dette stykket, dette verket, dette diktverket vanligvis er blitt oppfattet som å stille, og så gå fra spørsmålene ned i beretningen. Har jeg rett i dette, Henrik? Du, jeg vet jo at du er jo en skapteatermann, egentlig. Ja, det er jeg. Jeg drømte om å bli skuespiller. Jeg kan jo starte der med å si for det første, tusen takk for invitasjonen. Hvis jeg noen gang er i tvil om det går bra i samfunnet vårt, så er det jo bare å dra på Litteraturhuset. Og når 200 mennesker kommer for å diskutere et stykke Arthur Miller, det er jo storartet. Så her ligger håpet her, og i tillegg så hadde jeg en sånn ungdomsdrøm om å bli skuespiller, og jeg er stars struck når jeg er sammen med sånne mennesker. Jeg mener det, seriously. Så det er fjerde, jeg skal få autografen etterpå. Jeg ser jo en skillelinje, og takk til Mette, takk til Tom, som inviterer meg til å få være med. Det er en ære. Jeg ser en skillelinje mellom filosofiske innfallsporter til et slikt stykke, som enten er nettopp spørsmålene, de store ideene, og så skal man se hvordan de utmyntes. Jeg foretrekker vel mer og mer å starte med fortellingene.
For det der vi starter, det jo der livet vårt starter. Det starter med erfaringene. Hvis vi skal starte med dogmene, så blir det å starte i fjerde etasje og så prøve å finne ut hvordan kom vi hit. Det langt bedre å starte med hvilke erfaringer ligger til grunn for disse spørsmålene. Og slik sett så dette et stykke som fascinerer meg. Det nytt for meg i den forstand at jeg hadde aldri lest det før. Gleder meg til å se det oppsatt. Det var i grunnen litt som jeg så dem for meg. For mitt indre øye, selv om jeg så vel for meg han Solomon som enda eldre, for han 89. Og det gjorde han seg så huset vanlig godt, han ser jo ut som Jorion spilte ennå. Så, men en utover det, veldig bra, veldig bra. Her er jo mine helter. To ting som jeg har lyst til å si, som i direkte fortsettelse av Kjetils kloke observasjoner, og som for så vidt gått i kjernen av noe filosofisk. Det ene er jo, hvor mye er vi produkter av vår fortid? Og USA er jo et land der tanken om the self-made man som kan starte fra scratch er sterk. Jeg husker min tidligere direktør på PRIO, Institutt for fredsforskning, Dan Smith, fortalte en anekdote om Richard Holbrooke, amerikansk fredsmegler, som ble brakt inn i fredsforhandlingene på Balkan, der europeerne satt og snakket fortid. De satt og snakket 1389 og 1415 og 1689. Og så sa han, if anyone mentions a year before 1990, I'm leaving the room. Ingen år før 1990, jeg gidder ikke. Og det en form for amerikansk handlekraft vi kan beundre, og samtidig en naivitet. Fordi vi faktisk produkter av vår fortid. Man kan forstå hans frustrasjon. Kom igjen da, legg det fra dere, fordel noe land, kom i gang, skap et nytt samfunn, tjen penger. Og så det ikke så enkelt. Slik sett jo Millers stykke som Kjetil godt får frem også et Ibsensk stykke, fordi det avdekker en fortid, og ikke minst avdekker hvor mye den fortiden med. Det en dramatisk bevegelse i stykket, hvor det synes som om disse to brødrene i grunnen kan gå ganske godt sammen, men det viser at det for mye bagasje. Og det synes jeg generelt et interessant spørsmål, fordi mange mennesker har såre ting de bærer på, og et grunnord i vår kultur jo begrepet om nåde, muligheten til å starte på nytt. Og så det ikke så lett. Altså jeg blir spurt om nå skulle lede et utvalg som skal se på seksuelle trakasseringssaker, og jeg begynner å se at her det mye bagasje. Her det mye vondt. Her det mange mennesker som ikke bare kan bli fortalt at ja, nå det vel greit vel, vi kommer oss videre. Og samtidig så det et ideal at vi skal kunne komme oss videre. Altså dette et stykke som i hvert fall for meg levende, fordi jeg lever meg inn i det i den forstand at jeg lurer på hva vil jeg selv ha sagt. Og jeg ønsker denne fremdriften. Ja, men dette går jo bra. Slå til på det, jeg kan tjene penger. Legg det bak dere. Og så det ikke så lett. Jeg gleder meg til å se rekvisittene. Jeg vet det ikke alltid så lett for Riksteatret som skal reise rundt i landet, men dere kan jo bare spørre hvilken som helst familie i Norge må komme med alle møblene sine og stille opp. For dette jo ikke sant. Det et helt levd liv. Og det andre som slår meg med dette stykket, det jo at det en anskueliggjørelse av en veldig vanlig setning vi bruker, nemlig å sette pris på noe. Ikke sant? Appreciate på engelsk. Jeg setter pris på at jeg ble invitert. Hva setter vi pris på? Det faktisk et av de eldste filosofiske spørsmål som det min tolkning av kanskje en av vestens mest innflytelsesrike filosofer, Augustin, som sier at det grunnspørsmålet. Hva setter du pris på? Setter du mest pris på deg selv og det som kan tjene deg selv? Eller setter du pris på skaperen og skapelsen av dine medmennesker? Det spørsmålet vi blir stilt. Og det på mange måter det spørsmålet menneskene i dette stykket blir spilt. Hva det egentlig jeg setter pris på når det kommer til stykket? Det var elegant komme til stykket, og så et stykke. Så jeg stutter der. Synes det fungerte bra. Ja, Kjetil, kan du... Ja, for all del. Kan jeg bedre ta imot de siste par ballene som kom? Nei, men altså, dette jo helt riktig om... riktig. Men ja, jeg følger deg helt, og det jo der Mille ser noe tragisk. Det underlige jo at denne tredje møbelhalderen, denne vandrende jøden, som jo på mange måter representerer Europa i dette amerikanske bildet, han bringer med seg, tar opp i seg, dette som noe av det fineste ved amerikansk kultur, nemlig evnen til å gå videre. Evnen til å elske livet uansett hvordan det er. Men det som Miller nok tenker da, veldig sånn firkantet, det på en måte at vi har, og det vel det noe av det vi nå redd for i vårt samfunn, at vi får mer og mer, denne ideologien som går, som man kort måte kan kalle vinnerideologien. The winner takes it all. Nothing succeeds like success. Og det ligger der i grunnkulturen i Amerika. Go west, young man, go west. Ikke sant? Det den drivkraften videre.
Og den står da imot den andre kraften, den andre delen av det som å beskytte, ta vare på, holde på. Og disse kreftene har vi jo i oss alle sammen. Vi har det jo i oss som en dynamikk, som et pulsslag, hvor altså Miller sier nemlig klart at vi må klare å ta vare på begge delene i oss. Det være seg i oss selv som mennesker og i oss som et samfunn. At denne balansen mellom det favnende, det som holder fast, det som tar vare på, og det som sprenger grenser, den balansen må være der. Og det jo her det rent politiske kommer inn, hvor vi ser at vi dyrker jo. Det finnes jo knapt en nasjon som dyrker vinnere mer enn oss nå. Vi har jo blitt gale etter dette vinnere. Og vi ser nå dette som et grelt bilde som kommer opp fra Trump og fra den delen. Og derfor så kommer stykket mye, mye nærmere til oss enn det kanskje gjorde den gangen. Så jeg opplever at dette, og der går vi igjen på den moralske siden, den etiske siden i oss selv. At en ting er at vi kan se dette som samfunn og som strukturer som vi tar vare på, men vi på et eller annet vis må vi se denne balansen i oss selv og vite at vi har begge deler, og vi skal ha begge deler i oss selv. Det er riktig å bryte ut visse områder. Du må bryte staven for å komme videre. Men samtidig må du altså ta vare på, beskytte og dyrke det som sier nei, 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 nei. Vær langsomt, unge mann. Gå langsomt, unge mann. Og det er et moralsk imperativ som jeg synes ligger under Millers tekst. Absolutt. Og dermed er vi også produkter av vår historie, slik disse menneskene er produkter av depresjonen. Det er jo på mange måter bakteppet her, og det å legge det bak seg og bare si, ja, men nå har jeg lykkes, jeg har tjent massevis av penger, jeg er meget vellykket, la oss nå bevege oss videre, er ikke så lett, for disse gamle tingene betyr noe. De kan også bety noe i nostalgisk forstand. Det er jo en undertekst i mye av dette stykket, synes jeg, er jo at de tør ikke helt å gå inn og begynne å sortere disse tingene, for de innser at begynner man med det, det vet dere også, hvis man kan gå inn og dele opp ting fra gutterommet, og så plutselig fant, og den må jeg ta vare på. Og den må jeg ta vare på, husker du den? Og den kan vi i hvert fall ikke selge. Ifølge min kone er jeg helt håpløs. Jeg tok vare på gamle plastposer fra musikkhuset, fordi de var så fine å ha LP-plater i. Og så ble LP-platene borte og sa, ja, de er fine å ha, de må jeg ha. Men til slutt da kan man ikke kaste noen ting. Men samtidig er det en anerkjennelse av at det er en del av en historie som har gjort oss til dem vi er. Og da er jo det andre spørsmålet, det er jo et fint, eller et av mange spørsmål, det er jo også en fin dobbeltbetydning, det er ordet oppgjør. Det er jo det de egentlig er ute etter, det er det de sitter og diskuterer. Hva er oppgjøret? Hva får jeg for dette? Men så er det også det vi, å ta et oppgjør med ting. Hvis du skal gjøre det ferdig med det, må du også fordøye det på et eller annet vis. Og hvis det ligger der ufordøyd, hvis det er vondt, nei, la oss nå bare glemme det. Men så har det egentlig aldri vært tatt opp. Kanskje ligger noen sår igjen. Kanskje ligger noen mennesker igjen på veien. Ibsens siste stykke handler jo på mange måter om det, når vi døde og vågner Rubik, ikke sant? Så han plutselig ser at han har gjort ting i livet sitt, tatt noen valg som hadde noen konsekvenser, men kunsten var så mye verdt at det kunne han bare legge bak seg, men han kunne ikke det. Men det gode oppgjøret gjør jo at vi kan bli ferdig med ting. Altså det virkelig vellykkede oppgjør er jo der hvor man er noenlunde fornøyd med prisen på begge sider. Og det vellykkede oppgjøret i livet er hvor man kan si, det var godt vi fikk snakket om det, nå kan vi legge det bak oss, jeg tilgir deg. Muligheten ligger der, men den er ikke lett, ikke minst når det er mennesker som har vanskelig for å snakke med hverandre. Nå nevnte Henrik begrepet undertekst, og det er liksom det vi holder på med i teatret. Det er å få sagt noe uten å si det, slik at det er altså sette publikum på sporet av det som egentlig foregår, men setter dem såpass på sporet, dere såpass på sporet, at dere finner det selv, og at dere dikter det så å si ferdig, det som vi, dikteren og vi da har lagt opp til. Og dere begge to, det er jo en undertekst i det dere nå sier. Dere snakker egentlig om det som da er titlen på dette samværet, som er hva er et godt liv, eller hva er det gode liv. Og det er jo feikt på et vis å formulere det som et spørsmål. Og så ha en slags forventning her nå om å besvare det. Jeg tror jeg kan røpe allerede at dere får ikke noe entydig svar på det. Og det er egentlig også poenget. Du snakker jo om en dualitet, Kjetil, og det gjør strengt også du, Henrik. Altså, kan dere nå hente den underteksten opp og bare prøve å gi et lite svar på spørsmålet som vi har invitert til dvelen ved? Hva er det gode liv?
det er jo det Arthur Miller setter sine skikkelser på sporet. Det er det de holder på med. Å prøve å finne ut av og rettferdiggjøre sine respektive ideer om det gode liv. Veldig vanskelig spørsmål, men, ja, men sånn men, er det samme her. Nei, altså, og han kan jo snarere enklere enn meg, men lett i hvert fall. Tragedien i dette stykket er jo, som for så vidt Henrik har vært inne på, at de på denne vinnerkulturen er en frigid kultur, er en ikke skapende kultur, på en måte. Fordi den stopper seg selv, den er ikke fruktbar. Og på et eller annet vis er det vel det vi lengter etter, det er vel som også det kvinnelige element i denne forestillingen sier helt klart, hun snakker helt til slutt om i det feminine element, som spiller en veldig rolle nettopp i kraft av sin femininitet, om en forsoning mellom disse. At på et eller annet vis må disse kreftene, både i samfunnet og i oss selv, på et vis forsones. Og den forsoningen må vi finne selv. Og den eneste forsoningen, eller veien til det, det er på en måte at det, til det gode liv, det tror jeg, er at vi prøver å vokse så lenge vi kan. Prøver å stille spørsmål så lenge vi kan. Prøver å undre oss selv over ting, og prøver å ikke la oss drepe av tempoet. Og ikke la viljen drepe oss, men la ettertanken drepe oss. Ja. Jeg synes jeg du sa det på en kledelig, dvelende måte. Jeg gjorde det, ja. Jeg vet ikke om jeg kan by på noe så veldig mye mer. Men. Ja, det er storartet. Kjetil er jo en veget klok mann når han bruker dette ordet forsoning, for det å holde forsoningens mulighet åpen er jo også det som gir håp. Når jeg arbeider med forskjellige fredsprosesser, så ser jeg at ofte er det som er vippepunktet, er der man ser at det er et håp for forsoning, og noen ganger er det et enkelt menneske som må ta initiativ til det. Så at nå snakker vi faktisk med en annen part. Nå sier vi faktisk at det er greit, dette kan vi prøve å gjøre noe med, og så blir plutselig et rom åpent som før var lukket. Og det er en del av det gode liv. Det ligger jo i den klassiske teologiske dyd håp, at det er en mulighet for forsoning, og gjennom den forsoningen kan vi få tatt oppgjøret og legge det bak oss. Det er det ene. En av mine favorittsekvenser i populærlitteraturen og kulturen som handler om meningen med livet er jo aller siste scene i komiserien Cheers. Du husker den? Der er det hverdagsfilosofen Cliff Clavin. Hvor mange husker den? Cliff Clavin fra Boston, han er hverdagsfilosof, han er vel kanskje ikke den som er i litteraturhuset hver dag. Men han prøver nå i alle siste scener, når de er i ferd med å slukke lysene i barn, så er han kommet frem til hva som er det gode liv, hva som er meningen med livet. Svaret er comfortable shoes. Gode sko. Og det er i grunn av et ganske godt svar, gode sko, fordi han griper fatt i noe som gjør at man kan gjøre andre ting. Og han spør Frasier, som er den smarteste der. Hvem er den største tenkeren i historien? Aristoteles, sier Frasier. Ja, der ser du, sandaler, gode sko. Og det kan virke litt latterlig, men det er samtidig noe fint, fordi det han forsøker å gjøre er jo å gjøre det nærere, snakke noe om forutsetningene for at vi kan leve det gode liv. Og i siste instans handler vel det mye om det også Kjetil var inne på, i en form for balanse. Du snakket om balanse mellom fortid, nåtid og fremtid. Dante sier jo at det er selve visdommen. Hans fremstilling av prudensia er jo fabeldyret som kan se tre veier. Fortid, nåtid og fremtid. Men det er andre balanser også. Aristoteles sier jo det, at det er jo det å finne middelveien, som ikke er det mediokre, men tvert om er det som klarer å skape en balanse mellom det som river i oss. Og det er jo det de på sett vis forsøker å gjøre her. Fysisk, rette prisen. Hvor kan vi havne i balanse? Men enda mye viktigere, selvsagt, menneskelig. Og det er det alt teater handler om. Det handler om dialog, mellom utveksling, mellom to poler, og sannheten ligger et sted midt imellom. Nå skal vi få se en scene som handler om forsoning, egentlig. Jeg vet ikke om dere har sagt det slik når dere har jobbet med den, men jeg opplever at ja, ja. Jeg ser at du ser uviss ut. Nei, det var bare overrasket at jeg kom inn. Ja, men kan du fortelle oss hvilken scene det er, Kjetil? Det synes jeg publikum fortjener. Å få en liten sånn setting for den. Henrik, nå trer du og jeg kledde ned, og så gjør Kjetil det. Og så Ja. Først, og så går du ned når de begynner. Ja, det er Per og Kim. Kommer dere før? Du ville ha dem opp først? Nå skjønte jeg ikke. Det er jo du som er regissør, men også... Ja, men nå er jeg helt... Vet, men jeg synes de skal komme opp igjen. Ja, komme. Nei, altså... Ja. Vil vi dere ikke? Ja.
Vi har en liten scene, eller en stor scene. Det, som sagt, dette et oppgjør mellom to brødre, hvor, hvor den ene låst i sin bitterhet over at han egentlig har offret sitt liv, føler at han har offret sitt liv på å ta vare på sine foreldre. Han har gått inn i politiet, ikke fordi han ikke kunne noe annet, han kunne bli vitenskap eller medisiner som han egentlig ønsket seg, men han gikk inn i det strikte med loven, fulgte loven for å beskytte sin far og sin mor og tjene pengene på den måten. Den andre brøt da ut, var han som brøt ut og ble en vitenskapsmann, ble en kirurg, tjente masse penger, og det han som nå kommer tilbake til dette møtet oppe på dette loftet. Og han kommer tilbake ikke fordi at han trenger noen av disse pengene som de kan få for disse møblene. Ikke noen ting. Han kommer tilbake av en eneste grunn, tror jeg, at han ikke kan klare seg uten familien, uten sin bror. Det kan han egentlig ikke si, men det derfor han kommer. Og det var mellom disse to. Den ene så låst i sitt hat til sin bror, til det broren sviktet familien, etc., etc., at han har vanskelig for å trå frem. Og selv når broren legger seg nesten ja, som den fortapte sønn, så står kampen om dem, de to, deres virkelighetsoppfatning, hva er deres virkelighetsoppfatning, og hvem som egentlig har vært best, den står helt frem til stykkets siste scene. Hvem vant? Og den scenen som vi nå skal se på, det hvor da P. Frisch, som spiller da den eldste broren, Walter, prøver å legge frem noe om sin skjebne. For disse har ikke hatt kontakt altså på 16 år. Så til den andre broren som sitter der med hele sitt ønske om at den andre skal øve bot. Så vær så god. Og Esther. Ja, og Esther. Og ja, selvfølgelig, Esther der. Ja, det kan du se. Sier at det den viktigste, så glemmer man det. Hun kvinnen som gift med Victor, og som har på en måte levd med illusionen om at Victor skulle bryte ut og bli forsker og tjene masse penger, men som ble sittende fast da, innenfor de rammene som en politimester eller en politimann vil si sosialt og økonomisk. Og som nå møtes disse tre, ja, som egentlig familien. Ok, og da gir jeg ordet til dere. Ja. Alt utvikler seg så gradvis. Til å begynne med så tenker du at det omgjør å bli best. Og det klart, det trengs en del fanatisme. Det så mye å lære og så liten tid. Men etter hvert så går det opp for deg at du ikke bare har spesialisert deg i noe. Noe har også spesialisert seg i deg. Du har blitt et redskap. Et redskap som skjærer penger ut av folk. Eller berømmelse av verden. Og det dette jeg en god stund nå har gått rundt og ville fortelle deg. Det var du som fikk meg til å forstå dette i meg selv. Jeg? Ja. Med det du gjorde. Jeg kunne ikke begripe det, men du var den beste av oss. At du ble så lenge i den jobben, det... Ja, men det demret altså ikke for meg før jeg ble syk, at du hadde gjort et reelt valg. Valg? Hvordan? Jo, du ville ha et virkelig liv, og det koster. For å være ærlig så har jeg ikke svart på telefonene fra de to siste ukene, fordi jeg var redd.
Jeg slåss så länge för att komma fram till en slags självinsikt och jag vet inte om jag klarar att göra det trovärdigt för det men det kom till ett punkt hvor jag inte grejde att göra arbetet mitt jag klarte rätt och slett inte operera alltså hamnade jag I en serie tragiska felbedömelser tre tillfällen som andra hade diagnostiserat som inoperabla jag mistet alla tre nej så begynte jeg plutselig å forstå hva som lå bak. Hvorfor hadde jeg tatt risikoer som dyktige kolleger hadde avslått? Det enkle svaret selvfølgelig for å klare det umulige, slå konkurrentene. Men så forstod jeg hva som egentlig lå bak. Hva som hadde styrt meg I nesten 30 år. Det var angst. Angst? For hva? For at det skulle gå med meg som med far. Sitte der, ruinert, vraket, plutselig og uten grunn. Vi flyktet begge to, Victor. Jeg trodde at det jeg ville var å bli best, men I virkeligheten så var det å bli usårbar. Jeg endte opp I en hengemyr av suksess og bankbøker du I det offentlige. Forskjellen var den at du skadet ingen mens du forsvarte deg. Du prøvde ganske enkelt å være til nytte. Så du har kommet til en helt ny selvinsikt? Ja, Esther. Men det var ikke før jeg lå der på sykehuset at jeg for første gang siden vi var gutter begynte å føle meg som bror. I den forstand at det var noe du og jeg delte. Og jeg tror jeg har lært noe om det å være venner. Ja, fint, fint. Det jeg glad for. Det derfor dere fremdeles gift, skal jeg si dere. Dere har levd et virkelig liv. Men det vet dere bedre enn meg. Jeg vet ikke hva jeg vet, Walter. Ja, og så gikk det bare verre og verre. Super, takk skal du ha. Ok, var det deg? Du må bli igjen. Var det dine? Henrik og Kjetil, kan dere komme tilbake opp på podiet? Nå ba vi Irene om å joine oss her oppe på podiet, fordi ja, for det første hun den eneste kvinnen I denne kvartetten. Men for det andre så hun også den eneste som spiller sin egentlige alder. Dere har allerede hørt om Helge og hans litt ubestemmelige aldersspenn. Han har jo levd på en slik måte at han har en form for faktisk alder på 90, men fysisk alder på 70 da. Så han for så vidt spiller han sin egen alder I en viss forstand, mens de to herrene her ligger litt over kanskje der hvor alderen til skikkelsen mens du faktisk der hvor din skikkelse befinner seg. Så dette, slik vi har hørt deg snakke I løpet av prøvetiden, så har du formulert dette som et møte også med din faktiske egne situasjon. Nå ser du litt opp på taket og ser om du kan finne noen svar på det. Ja, altså du kan si at det jo 60-tallet. Det kvinner på 60-tallet. Så hun jo forsoningen. Hun jo... hun det som driver handlingen. Det hun som driver det. Jeg får ikke lov å gå. Han vil ha meg der. Og der må jeg være. For ellers så... Så jeg vel den som skal legge ting bak. Som skal videre. Som skal sørge for hans del at det her går bra så jeg mener jo hun den mest sentrale personen I dette her jeg snakket veldig lite om henne for at det blir på for hun det selvfølgelige og hun også det kvinner har vært og altså det står alltid en sterk kvinne bak det
den usynlige, den som faktisk trekker i tråden også. Så jeg synes hun er ekstremt sterk og modig og vanvittig stort hjerte for sin mann og et håp om fremtiden da. Selv om det et håpet begynner å bli tynnere og tynnere etter hvert, så er det hjertet veldig stort da. Jeg tenker at for meg å være 50 år, for det var det du kanskje egentlig spurte om. Jeg prøver bare å la være å si 50. Det synes jeg kjemperart å bli 50 år. Det synes jeg dritmerkelig. Fordi at det jo så mange år. Så det jo, tid jo absurd. Men det som rent praktisk og konkret har skjedd i mitt liv, det jo at datteren min ikke avhengig av meg lenger. Hun har blitt så stor at hun synes at jeg bare en sånn som, ja. Jeg må finne en ny rolle da i forhold til hennes liv og den jeg og i samtidig med det så har jeg gjenvunnet en frihet som gjør at jeg føler meg 20. Og det tror jeg mange kan kjenne seg igjen i. Jeg har jo vært leder også, jeg har vært teatersjef i Tromsø, og der hadde jeg jo også jobbsøkere på 50 som skulle starte et nytt liv, og hadde også, du ser at en ny energi kommer inn i de på 50. Så for meg at hun den fremtidstrua, fremtidskraften i dette stoffet, med de få hjelpemidlene hun har, han må jo gjøre det selv, mens hun, farsken, kom igjen da. Så den der kvinner, ja, det en interessant rolle å ha, mens jeg egentlig jo ikke der nå som kvinne i 2000, og, men det etter MeToo, det jo generasjonen under meg som har startet MeToo, fordi at de sier at etter han så skurrer, det etter han vi har ventet oss til at det bare sånn. Og jeg synes at ta med seg den greia i kofferten, jeg synes det har vært inspirerende med MeToo, inn i denne rollen her faktisk, med den historien til kvinner da. Og Arthur Miller har tilegnet stykket til sin kone. Og det synes jeg også veldig interessant. Så jeg føler meg veldig heldig at jeg har fått denne rollen, takk Tom, og at jeg får jobbe sammen med Kjetil og de her herlige karrene som vi skal på tur i hele Norge. Det gleder jeg meg veldig til. Og det som sagt et ekstremt nært stoff. Jeg gruer meg skikkelig til å gå i gang med det også, for at jeg visste at det kom til å være konfronterende for meg selv. Ja, så. Ja. I den, altså, dette har ikke vi snakket om, Kjetil, men altså, jeg, så langt som jeg da kjenner Arthur Millers verker, som jeg kjenner ganske mange av, så dette helt klart den rikeste og mest interessante kvinnerollen på alle mulige måter. Altså, som drivkraft gjennom stykket, det noe en ting, men også det en kompleksitet, men med relativt enkle og rene virkemidler. Men du sier i en video som da vår utmerkete kommunikasjonsavdeling har laget, så sier du at når man kommet til 50, som da presumptivt er midt i livet, som det heter, så har man levd så lenge at man må også leve med tingene man har gjort. Og samtidig så er det et omdreningspunkt hvor det fortsatt er veldig mye liv igjen. Med andre ord, selvkonfronterende alder. Ja, det en selvkonfronterende alder, men det også en alder hvor det å rette blikket fremover og ha en forhåpning om, ja, altså, eller ha all mulig, med all mulig rimelighet strekker seg etter gode liv, er ikke fantasteri, men helt reelt. Ja, for du vet jo kanskje også litt bedre hva du liker, hva du setter pris på. Ja. Når du er i den alderen enn jeg visste, for bare noen få år tilbake. Ja, men Nei, altså, jeg var først bare hekten på, det interessant det med det Irene sier, altså. Jeg har alltid hatt en følelse av at når det gjelder, for å gå tilbake et øyeblikk til Ibsen, så er det som om alle Ibsens kvinneskikkelser er så mye mer interessante enn mannmenneskikkelsene. Og det tror jeg egentlig har en slags sammenheng med at han kjente mennene så uhyggelig godt. Han visste nøyaktig hva du tenkte, hvor han hadde dem. Men alle kvinnene er omgitt av en type mystikk, en type klang, en type
ja, en mose eller vad som inte är griplig på samma måte. Och det samma var det jag slog mig när jag läste prisen första gången och började att tänka på rollen till Irene på Ester. Det också är ett namn från Bibeln. Tänkte jag, det är den moderna skikkelsen, tänkte jag. Instinkt, tänkte jag det. Och jag kunde kanske förklara helt varför man att den klangen är moderna. Den klangen är liksom det nya som kommer efter 60. Nå nikker du veldig intenst, Henrik. Jeg synes det interessant. For det første vil jeg bare si at 50 synes jeg også. Da rundt jeg veldig mange år med 51 er veldig greit. Så da ruller det seg litt igjen der igjen. Så det, det har jeg et avklaret forhold til. Noen av oss ser mer ut. Altså. Ja. Det det grå hår? Det barnas skyld. Jeg synes det spennende å tenke gjennom dette møtet mellom på den ene siden å ha med seg følelser. Og tørre å sette navn på dem. Som uten å skulle generalisere ofte kvinner er flinkere til enn menn. Men det mange menn er redde for er at hvis du begynner å snakke om følelser og empati, så blir det også så drømmende. Men det jo ikke sikkert. Tvertom kan jo det å tørre å snakke om følelser være det mest konkrete som tenkes kan. Og det er vel det som kjennetegner menn i dette stykket, at de har en god del veldig store drømmer, men de har ikke helt klart å realisere dem, eller i den grad de har det har de kanskje gjort på bekostning av noen andre. Men hun prøver å bringe stykket tilbake inn i nåtiden gjennom sin kjærlighet til disse andre menneskene, ikke minst til sin mann. Hvis vi får lov, hvis noen av dere skulle ha hørt meg på herreavdelingen, så vet dere jeg glad i The Beatles. Men jeg trenger jo ikke bruke Beatles som illustrasjon, men det en mulighet, for dette altså skrevet i det ganske dramatiske året 1968. Det vel skrevet forut for det, men det klart det en bevegelse. Det kom i 68. 67 var det store drømmende året. Det var Sergeant Pepper, og det var Magical Mystery Tour. Det var utkledning, og det var Love, og det var Hate Ashbury. Og så kom 68, og bang! Og da kommer The White Album. Da det bort med alt som av de store drømmene, og det tilbake til realiteten. Og det jo litt av den spenningen som i stykket. Hvordan bringer vi det tilbake til realiteten uten å miste drømmene? Uten at det blir grått. En måte å gjøre det på jo å si, vi kan starte noe nytt. Og det jo spennende for sånne som oss som akkurat fylt 50, at vi kan starte på noe nytt. Kanskje vi nå kan, kanskje jeg kan bli skuespiller? For eksempel, ja. Og det jo det som disse menneskene lurer på. Kan jeg egentlig det? Og da vi tilbake til der vi var i sted, og jeg tror det et grunnspørsmål i hele diskusjonen om det gode liv. Hvordan klarer vi å legge bak oss fortiden uten å benekte den? Det fristen i renn å be deg om å få en lov til det, Kjetil, og ta sluttreplikken sin. Jeg vet at du er jo sånn jo, nei, du mener at folk ikke skal vite hvordan det går. Nei. Det den som gjorde det. Ja. Ja, det sånn, det rart man sitter og leser stykket 200 ganger og til man kan det, så plutselig så var det langt ut i prøvetiden. Egentlig. Jeg tenkte slutten, hvordan får vi til den? Og så plutselig en dag så sier jeg, åh, der ligger jo hele stykket. Jeg hadde faktisk ikke sett så tydelig hvordan det lå. Og så gjorde jeg et lite kunstgrep som jeg tror var bra. Og så jeg veldig glad i den teksten. det kan vi godt gjøre. Det altså helt på slutten hvor valgsalget gjort. Brødrene har gått fra seg. Nå fortaler jeg hele historien. Og møbelhandleren skal regne på alt som skjer. Der sitter konen igjen, Ester igjen. Alene, for å følge mannen sin, ja. Og da kommer hun med denne replikken, som nå der. Og som, hvis du kan si den, så synes jeg den vakker, for den forteller noe om hele stykket. Må ta opp myggen til helgen, da, hvis han får sagt sitt. Ja, ja. Det er en ufattelig profesjonell herre der borte. Men det jeg kunne tenkt meg var at Helge, du bare kommer opp og står på siden, og så tar, fordi denne replikken sier du jo til publikum. Ja. Du deler jo dette med publikum, så kan du gjøre det. Ja, kom opp her. Så da kom du, Helge. Trekker vi oss litt ned. Kan jeg omvendt. Stukker. Jeg var 19 år første gang jeg kom opp trappen her. Og han hadde en bror som var verdens smarteste, fabelaktigste unge lege. Det skulle han også bli.
snart på en eller annen måte. Og en ganske søt tekkelig herre som satt i den stolen og ventet på nyhetene. Så kommer det noen menn vi aldri har sett eller hørt om og river alt i stykker. Jeg har alltid tenkt at det han virkelig ville, det var å få snakke med broren sin. At bare de to kunne, så ville en merkelig slags forsoning komme og løfte oss alle. Farvel, Mr. Solomon. Åh, adjø, lille frue. Åh, jeg liker den drakten. Den er meget pen. Takk. Så går hun og tar med seg resten av livet sitt. Farvel. Farvel. Så er jo da den store kunsten i sammenhenger som dette er å slutte på riktig sted. Og dette er jo stedet hvor da vårt stykke slutter, riktig nok da med en fengende liten ekstra piruett fra Helge i Solomons skikkelse. Men Henrik, fordi du er her, og fordi du er den du er, og også da er filosof, og fordi egentlig du har berørt også da et annet kjernetema i dette stykket, så hadde vi lyst til helt avslutningsvis å be Helge om å by på en, rett og slett en replikk som du har, som et svar på det gjennomløpende ønsket dette stykket for å ta rede på hvorledes man kan sikre seg det gode liv. Det er altså å skaffe seg solid fundament under føttene. Hva er en ståsted som man kan være helt sikker på sine valg? Med andre ord, hva er prisen? Går det an å fastsette prisen? Og for å komme seg unna og få fastsatt prisen, så byr denne vandrende jøden, da, som Kjetil beskriver ham, på et stykke livsfilosofi, som lyder slik, og som da herr Syse skal få kommentere etterpå, helt avslutningsvis. Og det kan dere da, det som Henrik da kom med til slutt, kan dere se på som en audition. Kjetil, skal vi overlate? Ja, det gjør vi det. Ja. Jeg prøver bare å si at muligheten er litt mer begrenset. Folk bor ikke sånn lenger. Alt her er fra en annen verden. Og nå prøver jeg å vise deg hvordan det ser ut fra en moderne synsvinkel. For prisen på brukte møbler, det er ikke annet enn synsvinkel det. Og forstår du ikke synsvinkel, så er det umulig å forstå prisen. Det var sikkert ikke det du mente. Nei, men det var en fin replikk. Det var en fin replikk. Det var den tror jeg. Du mente den andre selvfølgelig. Jeg begynner allerede å utvikle replikkene. Ja, det med at han... ja, det å tro på seg vil. Åh! Jeg synes synd. Hva er det så feil av sånne folk som dem? De er jo verre enn datteren min. Tror ikke på noen ting. Jeg skal si det. At du ikke kan tro på noe, det er ikke vanskelig. Neida. Men at du er nødt til å tro noe like forbannet, det er vanskelig. Og kan du ikke det, da er du en død mann. Dette er en kveld jeg aldri vil glemme da jeg stod på scenen med Helge Jordal. Og jeg hadde den tause rollen. Dere vet den Ibsen, den blekfete herren. Som bare kan nikke. Begge disse handler jo om hvorvidt du trenger et sted å så. Kan du velge hvilket som helst perspektiv? Kan du bare finne på noe nytt og si at nei, dette er meningen med livet mitt? Eller trenger du noe som er fastere enn det?
Kan vi bare bytte det ut? Altså, det er jo en av de store tankene vi gjør oss når vi møter Donald Trump. Kan du bare si, nei, dette ikke sant, dette sant, dette fake, dette bestemmer jeg. Eller trenger vi noe mer enn det? Og ikke minst når vi skal møte hverandre som forskjellige mennesker med forskjellige historier, forskjellige bakgrunner, kanskje forskjellige livssyn, forskjellige språk. Har vi likevel noe felles, så kanskje ligger det i det at vi tror på noe. At vi føler at det noe som viktig. At det noe vi setter pris på. Sist uke var jeg på Sri Lanka og fikk lov til å være i et buddhisttempel og snakket med buddhistmunken om forholdet mellom buddhisme og kristendom. Og jeg opplever den type sammenhenger og samtaler som uhyre verdifulle, fordi vi begge får lov til å fortelle om noe som betyr noe for oss, som vi setter pris på. Og det stykket som dette kan vise er at når vi ikke tør det, så blir samtalene tomme. Det masse undertekst, men egentlig snakker man forbi hverandre. Egentlig klarer man ikke å bore inn i det man egentlig vil. Men når man tør å vise frem, jo, det dette jeg faktisk står for, eller i hvert fall det dette jeg tror er viktig, og nå har jeg lyst til å lytte til hva du synes er viktig, så kanskje forsoningen er nærmere. Takk for at jeg fikk komme. Takk skal du ha. Ja, dere, dermed vi da kommet til timen omme, så tusen takk for fremmøtet, og selvfølgelig da tusen takk til skuespillere og til vordende skuespiller Henrik og til regissør Kjetil. Tusen takk skal dere ha.